Idag så är det 3 juli tror jag. Det är 4th of July tomorrow. Tänkte då och solade mig som vanligt. What else do I do, you know? Så jag tänkte egentligen bara ta det med. Klockan är runt 9 eller jag stod upp 8:30. Och nu är klockan runt 9 och jag tänker att då är det perfekt att sola sig för vi ska på stranden för alltså jag vet inte om det bara är mig, men familjen min är så vannet treng. Vi står opp. De bruker bare sånn en evighet på å spise og gjøre alt annet piss. Drar vi på stranda, sånn klokka 1 er sånn, nei. Da har jeg smørt meg, bare trykker, la det trykke, eller jeg har ikke fått smørt meg bak her, fordi mi madre, un, mi padre, is sleeping. Så. I dag så tror jeg vi skal på stranda som vanlig, og så klart soler meg her. Vet jeg ikke mer, egentlig. Jeg vill bara bli så brun som överhuvudtaget möjligt. Så då tänker jag att vi bara solar oss. Jag har lagt till att jag kan ligga här. Nu är klockan 2:30 och jag har nettopp kommit hem från beachen och fy fan det skönt och helt sjukt. Jag blir så girig på sånt där för jag syns ju sånt det är så sjukt. Gøy, men det begynte å regne og torden og sånn, derfor gikk vi. Og så når vi gikk hjem, jeg går først seriøst. Jeg vet ikke om det er sant eller ikke, men jeg mener at jeg ser rett foran meg, så bare slår denne lyden rett foran meg, meter foran meg nå. Og jeg bare ser masse sånn, litt sånn zigzag-lyden. Rett foran trynet mitt, jeg bare, du gjorde sånn til å gjøre, for det var akkurat foran oss, og det buldret. Det var helt sykt. Det var så adrenalinkick, jeg bare, now I've done that, I'm gonna check my tan line. Chill on. Jeg får ikke så veldig mye skyld på det. Så nå hadde jeg tenkt å dusje og sånn, fordi vi skal klokka 3 så skal vi på Sears. Det sånn, jeg vet ikke hva det et kjøpesenter av noe slag. Så det var litt ærlig at det regnet for da kunne vi gjøre noe sånn. Fordi jeg føler at når det sol, så må jeg benytte meg av sola og sole meg. Så jeg soler meg med en gang jeg står opp til vi drar på scenen, og så til vi skal spise. Så mye fra inn i jeg har fått. Så tenkte jeg visste hva jeg kjøpte i dag, fordi selvfølgelig, jeg greier jo ikke å være på shopping uten å ikke kjøpe noe. Så vi var på et kjøpesenter som heter Evermore Shopping Center. Tror jeg det var det det heter, Evermore. I have no fucking clue. Men det som var så digg med det her kjøpesenteret var det at det faktisk var klær som jeg går med hjemme. Det er så, en ting som jeg synes er så sykt vanskelig når jeg er på ferie, er det å uttrykke stilen min. Fordi det er her, for eksempel, når det er så jækla varmt, så greier jeg liksom ikke å kle meg etter hva jeg pleier å gå med hjemme, hvis du skjønner. Det går liksom som regel i, you know, singlets and shorts and this. It's hard. Nå fikk jeg liksom kjøpt min indre personlige, jeg holder på å få orgasmestil. Fordi når jeg ser sånne her klær, så blir jeg sånn. Jeg fant sykt mange sånne butikker som solgte t-skjorter med print av, for eksempel, famous rappers, kjente rapper og sånn. Fordi, som dere kanskje ikke vet, så er den musikken jeg hører mest på er rap. Jeg elsker rap. Jeg elsker Trippie Redd, Drake, men det er litt sånn, har blitt litt mainstream. Juice WRLD, A$AP Rocky, favoritten min, A$AP Mob. Altså, alt det der. 6ix9ine, ikke så mye. Jeg synes det er litt sånn, I love rap so fucking much. Det andre jeg hører på er sånn retromusikk, sånn indie pop, holdt jeg på å si sånn. Hvertfall, så da tenkte jeg å kjøpe litt av det da. Så nå kan jeg vise egentlig hva jeg kjøpte, så vi kan holde kjeft. Det første som er litt basic var en ting jeg kjøpte på Sears, som er helt ikke noe for jenter, for å si det sånn, for det er bare kjæringklær her, men jeg fant det her i gutteavdelingen.
Og det er en ACDC t-skjorte. Bra ACDC-merke faktisk. Det står i hvert fall. Den var egentlig bare sykt kul, altså. Å gå med band t-skjorter som du egentlig ikke hører på er jo basic girl, så. Og så var jeg innom en butikk som solgte sånn print på t-skjorter. Så jeg vet egentlig ikke hva denne butikken heter, vent litt da. Legger jeg merke til at på veggene så henger det masse albumcovers og forskjellige bilder av ting. Og så går jeg litt bort og så ser jeg Snoop Dogg. Jeg bare sånn, oh shit, shit's about to get real, you know. Og da så jeg liksom alle disse rapperne. Jeg så 6ix9ine, XXXTentacion, Snoop Dogg, T-Pusha, Pusha T, ja. Trippy fuckings Red. Jeg så i hvert fall Trippy Red sitt albumcover på den. Og jeg bare sånn, marry me. Jeg tror det er merch, eller jeg er usikker, for det står liksom Trippy Red inni her og hele pakka. Og så var jeg innom en sykt fet butikk også, som heter Summis. Let me tell you, der var det sykt mye bra, sånn Adidas alle de merkene her, men også sånn Rip and Dip, er det ikke det det heter? Og Santa Cruz og alle de der merkene, og Welcome Skateboards og alt det der. Jeg bare sånn, you blew me away. Så jeg måtte kjøpe en Tyler Oakley genser, eller t-skjorte da, heter det. Hvis jeg skal være korrekt da, Odd Future genser. Eller t-skjorte på den. Og den var bare sykt fin. Jeg bare sånn, yes. Var innom en designerbutikk. Fant jeg den her på salg. Og jeg bare sånn, yes. Den ser bare sånn ut. Sykt fet. Og den er jo dritsvær. Den er liksom i XXL. Men du vet, i sånne designerbutikker så er det liksom som regel en genser igjen av den samme. Og den er dritsvær eller dritliten. Så. Og så er det siste som også er en designer t-skjorte. Greie der også. Den her er i 2XL. Men den er sånn. Det er et par legs in some ass with some marijuana plant. Living my YOLO life. Den er gul og sinnssykt svær. Men trengte, eller tenkte også å bruke det med sykkelshorts og rumpetasker rundt livet. Eller bare tøkke det ned i buksa, så det er sånn, det går bra for meg å ha alt for svære t-skjorter, for det er liksom det jeg liker å ha. Så det er egentlig det jeg kjøpte i dag, og jeg er veldig fornøyd, super fornøyd, for det her er liksom stilen min i enhold, føler jeg, i t-skjorter. Og i disse butikkene så var det som regel bare gutteklær, så alle de t-skjortene her er gutte-t-skjorter, etter hva det står da. I hvert fall, this was my haul for today, and now I'm going to bed. I morgen er det 4th of July, and we're gonna watch some fireworks and shit. Så jeg tenker bare å si natta nå. Since I'm alive.